Bydelen Helwan i Kairo i Egypt en fattig bydel med høy kriminalitet og dårlig helse- og skoletilbud. Beshay Halim startet Great Flood Society i 1996. Han jobbet da som leder i et byggefirma, men ble grepet av fattigdommen. The need for help. So if I didn't, so who is going to do this? I starten drev Great Flood Society med hjelp til heimløse, men arbeidet utviklet seg hurtig da de fikk hjelp fra den australske ambassaden og Det Norske Misjonsselskap. I dag driver Great Flood Society et omfattende arbeid i bydelen. Organisasjonen har barnehage med 55 barn, og de gir voksne uten skolegang tilbud om opplæring ved systue og snekkerverksted. De har også et tilbud for heimløse og funksjonshemmede, og planlegger og utvikler helseklinikken. So this is the other part of the building that we're going to build here, the 2 floors for the hospital. And the other side here will complete to receive more children in the kindergarten. Egypt inne i en utfordrende periode. Halim ønsker at arbeidet i Great Flood Society kan være en brobygger mellom kristne og muslimer. The Christians and Muslims, they are together. And this is what we would like to do, is make a good communication between the children, the Muslims and the Christians, and grow up together in a good weather. Selv om de fleste som bor i dette området er fattige, har Halim tro på at de kan utvikle arbeidet uten økonomisk støtte utenfra. We want to depend on ourselves when we build the projects different and collect money for a project like carpenter workshop. When we make furniture, that means we can receive some money to cover running costs in the kindergarten. Because the kindergarten, the child pay 20 pounds is not covered. 20% of the running cost of the kindergarten. Organisasjonens øyenklinikk gir innbyggerne mulighet til å få tilgang til undersøkelser. Men det er også et redskap for at innbyggerne kan engasjere seg lokalt og hjelpe de som har behov. Øyenlege Rami er med som frivillig medarbeider på klinikken. I'm working originally in the International Eye Hospital. I'm coming to aid in the examination and operating on patients, mainly poor patients, once per week, aiding the patients who cannot afford the examination fees in the International Eye Hospital. So this is what we want. Not for the family or needs, but we want to serve the family in a different way.